Hallo, velkommen til godstolen. Og i dag så skal vi spille One Armed Cook. Tor, cook, ja. Ikke kokk. Ok, vi starter med Benny's Burger Bar. Her har vi den. Ja. Og så, hvis det går dårlig, da bytter vi til ice cream. Ok, Edgar. Vent litt. Du har to armer, Edgar. Hvorfor holder du den ene? Jeg vet ikke. Åh, Tor, vi får kunder! Ok, ja. Jeg tror jeg begynner å gjøre noe, jeg. Jeg tror jeg begynner å steke pølser. Nei, vi selger ikke pølser. Vi selger burgerting. Vi har burgere, ja. Ok, jeg tror det er sånn her. Edgar, skal vi bare gi dem bacon? Det var da alt begynte å gå mye verre. Ja. Steker du? Hva skjer nå? Bare... Nei! Edgar! Du må gjøre noe! Ok, ja. Vær så god, liten forhånd. Det er rotte her! Hæ? Rotte? Vi må ta den! Åh, der! Ok, jeg har den. Hva skal vi gjøre? Vi putter den i ovnen. Rotte! Den rotte her, han stjeler burgerbrødet. Hei! Tor, du kommer til rotte! Enda en her! Det er uendelig med rotter her! Der! Her er det et hull! I veggen, og jeg så noen komme ut derfra. Hva? Vi bare står her og camper. Rottefeller! Jeg er så smart! Hvor fant du det? Her. Det er i skapet under... La oss bare putte det utenfor... Vi putter dem i døra, her. Har vi ost? Ja, vi har ost. Det er den helt stekte. Nei! Nei! Vi fikk ikke solgt én burger. Skal vi prøve iskremsjappa? Ja, vi prøver iskremsjappa. Wow! Ok, vi har ett mål, og dere får $250. Ja. Hei, hva vil du ha? Raspberry and vanilla. Halla, bro. Okay. Han vil ha kaffe. Han er helt skadet. Hvordan skal vi gjøre dette? Jeg fikser han med raspberry and vanilla. Klart. Ja, jeg tar koffe i fyr. Det var Edgar, strawberry. Edgar, jeg klarte å få en is med koffe. Halla, bro. Hva vil du ha? Så tar han grunn. Han her også. Den er helt sk... Edgar, jeg gir deg vanilla. Ga på. Nei! Nå jeg vil ikke! Nå kommer toget! Ok, halla bro, vil du ha denne? Du får ikke plass! Yes! Deilig! Okay, Edgar, jeg kjøper mer kjeks Ja, bra! Nå er vi så flinke! Oi! Edgar! Ja? Vi har mer penger enn Elon Musk! Å fy søren! Jeg tror jeg kjøper litt ting, jeg. Ja, jeg kjøper maks av alt, jeg. Eller, ja, det går egentlig bra. Sant. Er det her? Kommer det en varebil hit, da? Der er det en varebil. Hei! Gi meg penger! Oi! Hvor mye har vi bestilt? Jeg aner ikke. Edgar? Ja? Hvor er iskremsjappen vår? Den er her. Ok. Oi, vi begynner å få mange kunder! Oi! Hei på deg! Hallo dere! Du vil ha vanilje? Det var det for episode 1. Som du ser har vi masse kunder som venter, men de får ikke mat fordi de er bare dårlige. Vi vet om et spill til som ligner veldig. Så hvis vi får 0 likes, da lager vi en episode 2. Ja. Så takk for at du så på. Ha det!